fisketare. Hører du? Her kan vi fiske. Hva? Vi kan fiske her. Sitt. Fiske. Hytte. Fiske. Fiske. Nei, det er hytte. Nei, men fiske. Fiske. Vi kan fiske. Du kan bruke stanga di. Fiskestanga. Hva sier du? Hæ? Hva er det du sier nå? Man sier at du kan fiske her. Du kan bruke fiskestanga di. Vi kan sitte her. Fiske. Fiske. Ikke. Fiske. Bruke stanga, fiskestanga som du fikk av Lars. Da skal jeg heve en trebokstav og en annen stor trebokstav. Gjør en bokstav gangen. Målgen er der, og linja er der. Skjønner ikke jeg hva du mener, jeg. Nei, linja går der. Hvis du skriver bokstaven, hvis du skriver en A, sånn. Åja, sånn ja. Ja, riktig. Da blir det sånn. Sånn. Og sånn. F. F, ja. I. I. Fiske. Ja! Her kan vi fiske. Mat først. Mat først, ja. Denne! Ja! Lett. Sånn! Det var helt sjukt, altså. Det har vært noen mil å se det her. Det var det. Kjempeutsikt.